Så har du ikke tenkt å gjøre noe, da? Nei. Det kan ikke være hyggelig når han sjarmøren kommer. Du, gå og lukk opp han. Nei, jeg går opp og spyr, ja. Hva er i veien med han, da? Ja, jeg skjønner han godt. Jeg er sånn som har vært trakassert av en megga i alle år. Og hei, Elna! Og gikk da er bedre i sjøen? Og nei, gikk da, den er helt borte nå. Men så får jeg jo mye sånn massasje og noe da. Kanskje vi kommer inn og får litt kaffe? Å oh, ja, takk. Jeg tar gjerne litt likør også i dag. Men da er det bare en svelsen kjole da. Ja, han Svein han liker den sånn da. Det er så lett å få med oss igjen. Du Svein! Kom inn og hils på gutta! Hei, folkens! Gi meg litt plass her, snuskebassa min! Det er riktig som slakteren sier. Skinka det best når jeg helt en stund. Du sa visen, Svein, litt rundt i huset. Ja, gjør det, Carl. Vi bruker sånne store sveisinger, vet du. Bare vis meg hva barskapet står, vet du. Så kommer vi til høydepunktene med en gang, ikke sant? Her er det gutten sin som har replikker i arden. Ja, han Nils, han er litt usikker på dette med deg og han nye mannen din og sånn, så ta litt pent på nava. Ta litt pent? Å, har ikke jeg lov til å leve mitt eget liv? Her har en stakkar offret hele ungdommen sin for denne gutten. Og så er det takket, skal jeg liksom sitte der alene, ja da. Etter at Nils har flyttet ut for å leve herrens glade dager. Var ikke deg som kastet han ut, da? Det står ikke her og kvøruler med meg. Åh, ja. Jeg skjønner nok hva det er som rir deg, jeg, Henrik. Du er sjalu, du. Jeg? Det lyser lang vei, og du skulle nok gitt hva som helst du nå, for å bytte plass med en Svein. Jeg? Nei, han fortjener alt det der, han. Absolutt alt. Ja, du er den gamle skolen, du, Henrik. Du smiler mot verden, selv om hjertet ditt får blø. Ja. Nei, dere må jo ikke stå her, da. Kom inn og få litt likør. Ja, jeg bare tar en tur opp på badet, ja. Skal du opp og spy det nå, eller? Jeg skal opp av et par valium, for dette blir tøft. Ja, takk. Ja, er Nils hjemme? Ja, han er det. Han er det, ja. Han Nils, han er liksom så troskyldig, han. Men han må bli kvitt det der komplekset med at han skal eie mora si. Ja, det ordner seg nok. Ja, jeg har jo aldri fått leve mitt eget liv, jeg. Ja, jeg har vel hatt nok med å ødelegge andres. Nødt til å offre meg for andre. Ja. Ja, ja. Og er en Svein henne nå, det? Du, jeg tror han sikker seg litt rundt omkring, ja. Han er vist veldig opptatt av interiørdesign, han.